Hvor tunge de? Jeg tipper de i hvert fall Hei, velkommen til nok en video. Anders Solmær, du ser selvfølgelig på Fotballskills. Er du ny? Abonner og gi videoen en like med den eneste gang. I dag så har jeg fått meg nye fotballsko. Adidas Copa Sense, er det det de heter? Så det her blir første økt, første skytetrening på... Ja, jeg kan ikke huske siste gang jeg var på banen og hadde skytetrening. Så jeg er litt sånn bekymret for skader. Jeg skal varme opp litt godt. Og så skal jeg prøve å gjenskape et mål. Det er kanskje det beste skuddet sånn på skytetrening som jeg har hatt noen gang. Hvor jeg skrur ballen sånn cirka... Ja, jeg husker ikke hvor avstanden, men det er i hvert fall her, og så går ballen på en måte litt utenfor mål, og så skrur den inn. Det er kanskje ikke realistisk at jeg skal få til det i dag, men det er i hvert fall planen på å prøve det. Og så får vi se om de skoene her funker. Jeg tror det. Du kan jo skrive i kommentarfeltet hvilke fotballsko du har. Og tidligere har jeg jo snakket mye om triksesko, og dere har kanskje sett på de siste videoene at jeg har brukt triksesko til å spille fotball med. De er ikke beregnet til å spille fotball med, de er beregnet til triksing. Så derfor trenger du egne sko til triksing, og du trenger egne sko til skytetrening. Du kan bruke triksesko til driblinger og sånne ting, men helst ikke skyte med de, da sliter de fort ut. Og så er det ikke så behagelig å skyte med de heller, for de er veldig, veldig tynne. Jeg gleder meg til å teste de nå, og så skal jeg prate litt om skoene etterpå. Da kjører vi på. Ja, det var jo så som så. Jeg hadde noen susere, de er jeg veldig fornøyd med. Men en del dårlig skudd, det var som forventet. Det er jo lenge siden jeg har trent på det her. Og så er det jo nye sko, og så kjenner jeg det litt i høyre skinke. Så jeg vil ikke dra på for mye. Redd for å få en skade, rett og slett. Og så er det jo fortsatt, det er jo vinter, det er jo fortsatt januar og kaldt. Så man skal være litt forsiktig på vinteren med å kline til og ta for mange skudd. Ja. De nye skoene, egentlig veldig fornøyd med de. De sitter veldig godt på foten. Jeg har ingen følelse av at jeg har noe gnagsår. Det er jeg mest fornøyd med, for det er typisk når jeg får nye sko, at det er rett på gnagsår. Jeg skal sette meg ned, og så skal jeg prate litt mer om skoene, vise litt nøyere til dere. Og så skal jeg forklare hva jeg synes er bra med de. Og så har dere sendt inn en del spørsmål nå. Jeg tenker å kjøre en Q&A. Så jeg skal svare på de spørsmålene, og så prate litt om skoene. Yes, da var jeg tilbake her for en kjapp liten oppsummering av de nye skoene som jeg har testet i dag. Jeg er veldig fornøyd med de. De sitter veldig godt på foten. Veldig godt skinn, som gjorde at de formet seg etter foten nesten med en gang. Ingen tendens til gnagesår eller sånne ting. Det er veldig pluss for min del. Sliter alltid med gnagesår med nye sko. Det er litt sånn i tvil om, er de... som stikker ut på kantene her sånn. Jeg er ikke så glad i sånne ting som stikker ut. Jeg skjønner kanskje at det er beskyttelse for hælen, men for min del så kunne de gjerne vært godt i ett med skoen. Noe annet jeg liker veldig godt er at de har sånne puter på innsida av skoen der, som gjør at de vil bli veldig behagelige rundt ankeren. Og så er det sikkert mange av dere som lurer på hvorfor jeg har valgt sånne type knotter, og ikke store knotter som jeg har hatt tidligere. Og hovedgrunnen til det er at jeg synes veldig mange kunstgressbaner, spesielt treningsbaner i Norge, har litt sånn gammelt kunstgress som jeg synes kanskje burde vært byttet ut. Og derfor er det mer behagelig å spille med mindre knotter. Da tenker jeg at vi skal veie skoen. Skal vi se da, er vi vekk der? Hvor tunge er de?
Ja, jeg tipper de i hvert fall er 300 gram. De er litt tunge. Det er også litt minus med de skoene. 374, ja. Og grunnen til at de er tunge er knottesystemet. Det er jeg ganske sikker på. 374. Jeg sjekker hva den veier. 372, 71. Ja, det er sikkert en vekt der 100% presis, men ca. 370 gram. Da kan vi sammenligne med for eksempel triksesko. Trikseskoa, skal vi se om midjen veier. Ja, 200 gram cirka. Så det er ganske stor forskjell. Skoen her veier nesten dobbelt så mye. Men som sagt, det er nok mye på grunn av knottsystemet. En skikkelig solid såle som vil tåle mye juling. Dette er jo første trening med skoa, så jeg skal kanskje kjøre en liten oppdatering senere og si hva jeg synes om skoen. Men foreløpig veldig fornøyd, selv om skudda mine i dag ikke var de beste, så kan jeg i hvert fall ikke skylle på skoa. Da var det på tide med ny Q&A, altså spørsmål og svar. Første spørsmål fra Laffen. Hva var din første jobb? Min første jobb var en sommerjobb når jeg var 15 år på en trelastfabrikk. Jeg fikk vel den jobben fordi min onkel jobba der. Og første oppgave husker jeg veldig godt. Da skulle jeg stable materialet for hånd, og de skulle legges på en spesiell måte slik at materialene skulle tørke. Det var tungt, og det var varmt, men det var godt betalt, husker jeg. Og jeg jobba på den trelasten helt til jeg var godt over 20. Så det var en veldig fin sommerjobb for meg, og tjente mye penger som jeg brukte på blant annet fotballutstyr. I tillegg, når jeg da ble 18 år, så fikk jeg lov til å, eller da tok jeg truck-sertifikat, og da var min hovedoppgave å løfte materialer over på lastebiler som kjørte av gårde. Så det gjorde jeg frem til jeg egentlig begynte med fotballtriksing, og begynte med det som profesjonell trikser. Neste spørsmål kommer fra fotballgutta. Kommer du til å delta i Norgesmesterskap i 1-mot-1? Du er kjempegod. Først og fremst, tusen takk for det. Jeg har selvfølgelig lyst til å delta i NM 1-mot-1. Vi har arrangert NM tidligere, men det er ofte vanskelig å få med nok deltakere i seniorklassen, så derfor har vi egentlig bare arrangert for de yngste, opp til 14 år. Så det har litt med det å gjøre, men selvfølgelig, hvis noen arrangerer et NM, så skal jeg stille opp, og jeg tror jeg har gode sjanser til å vinne der. Ja. Så får vi se. Men jeg håper at vi kan få arrangert NM etter hvert, også junior og senior. Så vi får se. Men i 2018 så hadde vi en konkurranse, og da var det 5 eller 6 stykker i seniorklassen, og jeg deltok der, og da vant jeg. Så jeg er for så vidt Norgesmester fra 2018, selv om det var veldig få som var med. Og så var jeg også med i 2007. Det var første NM som ble arrangert i streetfotball 1-mot-1, og da vant jeg finalen mot Rune Jarstein. Det var ganske gøy. Han er veldig god teknisk, keeperen Rune Jarstein, så jeg møtte han i finalen, og jeg husker at jeg vant 5-4. Nå skal det sies at jeg har blitt ganske mye bedre i 1-mot-1 siden den gang, men uansett, jeg håper at vi får arrangert noen flere sånne konkurrenser. Uansett, jeg håper at vi får arrangert flere konkurranser etter hvert, og da skal jeg selvfølgelig delta. Jeg gir ikke bort en NM-titel i 1-mot-1. Så er det spørsmål fra Amalie Pedersen Fossfjell. Hva lag spilte du på når du var mindre, hvis du spilte på et lag? Jeg har spilt på hele 3 fotballag. Jeg har spilt på et lag som heter Sannidal. Der spilte jeg hele min barne- og ungdomstid, og opp til A-lag. Og så begynte jeg å studere på Notodden, og da spilte jeg på laget til Notodden. Og så hadde jeg også en sesong eller to på et lag som heter Kjapp. Jeg vet ikke om det eksisterer lenger, men det er også da holder til på Noragutu, som er da i nærheten av Notodden. Så jeg spilte på de 3 lagene, ikke noen fler, og jeg ga meg med fotball veldig tidlig, fordi jeg begynte å satse på triksing i stedet. Så det er jo alltid noe jeg har lurt litt på, hvor langt jeg kunne kommet med fotballen hvis jeg liksom hadde trent like mye på fotball fremover, sånn som jeg gjorde med triksing.
Men uansett, jeg tok et valg, og jeg ble verdensmester i fotballtriksing, så jeg veldig fornøyd med det valget. Men hvem vet hvor langt jeg hadde kommet i fotballkarrieren min. Uansett så er det litt for sent, føler jeg nå, å starte med fotball. Så er det spørsmål fra Kaptein Snabeltann. Det var en fin brukernavn. Har du en annen jobb enn YouTube? Ja, først og fremst så er ikke YouTube min jobb. YouTube er noe jeg gjør fordi jeg synes det er gøy, og så tjener jeg litt penger på det, men det er langt ifra nok til å leve av. Min hovedjobb, det er å lage fotballarrangementer, reise rundt og ha trikseshow, og arrangere fotballskoler, fotballcupper, og så har jeg også en nettbutikk hvor jeg selger trikseprodukter. Så det er min hovedjobb. YouTube er veldig fint til å reklamere for de andre tingene jeg driver med, og så synes jeg det er veldig gøy å lage fotballvideoer. Så YouTube er ikke en jobb for meg. Det er en ekstra inntekt og en del, altså en hobby på en måte, som jeg tjener litt penger på. Ja. Så sånn er det. Så er det siste spørsmål. Det er fra Ingvar Leikvoll. Er favorittlaget ditt fortsatt Juventus? Ja, det er det flere som har lurt på. Jeg har kanskje ikke snakket så mye om Juventus i det siste, og det er jo kanskje fordi det ikke går så bra, og jeg må innrømme at jeg kanskje har vært litt medgangssupporter og mistet litt rann interessen når de ikke spiller bra, og det er ikke bra. Men hovedgrunnen til det er at jeg har hatt så mye annet å gjøre, så jeg har rett og slett ikke sett så mye på fotball. Men jeg holder selvfølgelig fortsatt med Juventus. Man bytter aldri fotballag. Så du må velge et lag, og så må du støtte det laget hele livet. Det er i hvert fall min mening. Så jeg kommer alltid til å holde med Juventus, også i perioder hvor de ikke spiller så bra. Yes. Så det var Q&A for denne gang. Hvis du har flere spørsmål, så bare skriv i kommentarfeltet. Og skriv gjerne noen spørsmål som ikke er så vanlige. Altså min triksrekord og favorittlag, nå tok jeg den på nytt da. Men en del sånne ting har jeg svart på så mange ganger før. Jeg kan godt svare på det nå. Triksrekord, det er uendelig. Pleier ikke telle, pleier å gjøre forskjellige triks. Favorittlag er Juventus, hvor høy er 1,94, ja, og så videre. Så det er en del sånne spørsmål som har gått mye igjen. Så prøv å tenke litt. Kom opp med noen kreative spørsmål, så er det større sjanse for at jeg velger akkurat ditt spørsmål. Ikke sant? Tusen takk for alle som sendte inn spørsmål. Og så er det en ny video der. Sjekk ut en av de, og så ses vi neste. Ha det bra!